Drømmer du om ditt eget fristed ved sjøen? Da har vi nå en kjempefin mulighet i Tingvoll sentrum, nærmere bestemt i Sanden 56. Her selges det nå en velholdt fritidsbolig med anneks, garasje, flotte utområder og ikke minst svært sjønær beliggenhet. Eiendommen er særdeles innholdsrik og fremstår godt vedlikeholdt. Innendørs finner vi en trivelig stue, påbygd i 1972 med vedovn og god plass til spisegruppe. Det praktiske kjøkkenet kan by på god benkeplass samt rom for et lite kjøkkenbord. Badet er lyst, praktisk og funksjonelt med dusjsone, toalett og hvit innredning med servant. Det er totalt hele 6 soverom, og 5 av de ligger i andre etasje. På toppen finner vi 2 trivelige loftsrom, i kjelleren et praktisk vaskerom, og ved boligen er det et trivelig anneks oppført rundt år 2002. Her er det flere koselige uteplasser, terrasse, egen stamp, nydelig utsikt og en praktisk garasje. Nyt det gode livet havet, like ved trivelige Tingvoll sentrum. Vil du ha visning eller mer informasjon om eiendommen? Ta kontakt med Espen Bugge Larsen på 981 65000 eller espen@viseiendom.no.